På min datamaskin har jeg installert Photoshop CS4. For å få mest mulig ut av dette kurset bør du ha Photoshop CS3 eller CS4 installert på din datamaskin. Har du en eldre versjon, vil jeg anbefale deg å besøke hjemmesidene til Adobe og laste ned en 30 dagers prøveversjon av den nyeste utgaven. Da kan du i hvert fall følge dette kurset den korte tiden det vil ta for deg å gjennomføre det. Photoshop er delt opp i fem ulike deler. Til venstre har du Toolbox, eller verktøykassen. Her finner du alle de grunnleggende verktøyene som bygger opp Photoshop. Når jeg velger et verktøy i verktøykassen min, så forandrer boksen over seg. Denne boksen kalles for Tool option bar eller verktøyinnstillinger. Dette er innstillinger som gjør at du kan forandre hvordan verktøyet du har aktivert, oppfører seg. Til høyre har vi det som kalles for panels, eller paneler. Dette er en rekke verktøy du kan bruke for å arbeide med bildene dine. På toppen har vi den kjente menyen som vi finner i de fleste programmer i dag. Her finner du mange av verktøyene du også finner i verktøykassen over panelene, og en del andre funksjoner som kun er å finne i menyen. Så skal vi se på den nye menyen som kun er å finne i Photoshop CS4. Og Det er Application Bar, eller applikasjonsmenyen. Den er bygget opp av en del enkle knapper som du ofte vil komme til å benytte deg av. Det første ikonet er Snarvei til programmet Bridge, som følger med Photoshop. Så har du Snarvei som viser og skjuler grids og rulers. Så finner du noe som kalles for Zoom Level. Etter dette kommer vi til den brukte det Hawn. Det denne gjør, er at du kan flytte bildet du har åpnet opp i Photoshop. Du kan flytte det rundt på dette her brettet. Så har du Zoom-verktøyet som gir deg litt større muligheter enn Zoom Level-verktøyet. Så har du rotasjonsverktøyet. Mer om alt dette her seinere. Og helt til slutt finner vi to interessante knapper, Arrange Documents og Screen Mode. Mer om dette seinere. Avslutningsvis skal vi se på den siste nye tingen i Photoshop CS4, og det er preset-vinduet. Her finner du forskjellige innstillinger som du kan bruke ut ifra hvilket type arbeid du skal gjøre. Mer om dette får du så klart i de neste videoene, så da er det egentlig bare å fortsette.